Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag, dere, så er det den berømte zonen, altså fy. Herregud, så lenge siden det har vært zonen nå. Det er faktisk over en måned siden forrige zonenepisode. Og, hvorfor, Erling, hvorfor har du ikke laget zonen på en stund? Jo, dere, det skal jeg fortelle dere nå. Oi, se her, Martin har endret på huset, gitt. Jeg trenger mat og armor. Men ja, jeg skal fortelle dere hvorfor det ikke har vært zonen i det siste, og det er, som jeg sa i, ja, muligens, det var forrige Skywars video. Ja, jeg tror det. Jeg har ikke hatt tid, fordi jeg har, hvis gjerne litt egg. Fordi jeg har, ja, skole og sånn shit, dere vet, det er det standard. Og det tar veldig lang tid å rekorde zonen. Så det har ikke vært tid til zonen, dessverre. Sånn må det bare bli. Jeg har lyst til å få til mer zonen nå som jeg har... Nå som jeg først recorder. Så jeg har lyst til å få til mer zonen, og jeg har lyst til å prøve da, å få til minst, ja, hvertfall annen hver uke, om ikke hver uke. Nå skal jeg ta og recorde med Martin nå snart også, så vi skal få i gang ned igjen. Beklager for at vi har recordet lite sammen i siste. Men det kommer, altså, dere, ja, det kommer. Null stress. No, don't worry. Martin synes sikkert det er veldig greit at jeg låner litt av det her. Jeg kan godt finne litt stash til han igjen, så han får tilbake litt jern. Altså, det er, jeg vet ikke om det er vårt jern eller hans jern eller hva det er, men jeg låner litt fordi... Vi er buddies, og buddies låner av hverandre, så det går sikkert veldig fint for Martin. Så nå har vi fått på oss armor igjen. Grunnen til at jeg ikke hadde armor nå, det var fordi at i forrige, ja, jeg skulle jo recorde forrige gang. Jeg gjorde vel det? Jeg tror jeg recordet forrige gang. Det var det der hotfoot-greiene som var, ja, dere har sikkert sett videoer av det. Og da, se her, hadde jo greier jo. Ja. Du kan ta jernrustningen her hvis du trenger det, Martin. Og de jerngreiene der, hvis du også har lyst på det. Hvis du ser den videoen her, da. Men i det hotfoot-greiene som var, da, så... vi trenger fakler. Ja, da var det veldig kaos. Og det var dårlig lyd på folk, og jeg orket ikke å sitte og prøve å fikse det en gang, for det var umulig å fikse. Så... ja. Det ble ikke noe av den videoen, dessverre. Og det endte heller med at jeg slettet videoen. Rett og slett. For det var bare kaos, og det er ikke noe gøy å ha en skikkelig kaos... Altså, det er gøy... Åja, stemmer det. Det er gøy med kaotiske videoer, men ikke når de blir så kaotiske som det den var. Da er det ikke noe gøy, altså, fordi... Herregud, dere skulle... Ja, dere har sikkert sett noen av de andre videoene, men det var liksom... Ingen hørte hva noen sa, og jeg hadde dårlig lyd på folk, og det var dårlig connection på Teamspeak, og jeg fikk ikke sagt noe, og ingen gjorde noen ting egentlig, alt bare gikk hulter til bulter, da dundas, og ja, det var ganske kaotisk egentlig, så ja, jeg bare, nei, det her gidder ikke jeg, det her kan ikke jeg legge ut, tenkte jeg. Så det gjorde jeg da ikke, oi, se der, ja, og... Det har resultert i at forrige zonevideo kom faktisk i 4. april. Oi, hva er det her for noe? Nice. 4. april, eller 5. april, 4. april. Tror det var noe sånt. Og det er veldig lenge siden, så yeah! Om forladelse for deg, gutter og jenter, beklager som eget. Er det her gamle hula vår, tror du? Husker ikke helt. Så det er som sagt en meget god stund siden forrige zonevideo, og ja, det er ikke så mye jeg mer kan si om det egentlig. Jeg kan jo bare si det at jeg snakket litt med Truls, og han, jeg vet det Truls, du har ikke vært noe fornøyd med meg. Du har ikke vært fornøyd med at jeg ikke har laget videoer, jeg vet det. Det er sikkert de andre også, har sikkert ikke likt det, men ja, jeg har rett og slett ikke hatt tid. Martin har klart det, jeg vet ikke hvordan han har klart det i det hele tatt. Fordi vi går i samme klasse, og vi har like mye å gjøre. Men han har klart det. Så det er creds til Martin, for at han har klart å lage zonevideoer. Og hvis dere ikke har sett videoen hans, gå og gjør det. Multiguru heter jo han da. Til dere som eventuelt måtte ha bodd under en stein de siste årene.
Men ja, Truls, han har ikke vært så fornøyd med meg. Jeg var jo i Oslo nå i går på torsdag den 5. mai, på bursdagen til pappa forresten, så alle sammen, gratulerer min pappa i kommentarfeltet. Gratulerer med dagen, Jens, kan dere skrive, eller quality dad om dere vil. Dad, ja. Men Truls da, han sa at Erling, nå er det slakt deg da, så nå må du begynne å gjøre noe produktivt på sonen. Hvis ikke så, ja, dere vet, jeg kan rett og slett bli kastet ut av sonen. Det er ikke noe koselig i det hele tatt, så jeg bare, rip, what to do, I don't know. Så sa Truls da at jeg burde egentlig bidra produktivt, fordi dere kjenner meg, jeg gjør ikke så mye produktivt. Det er min greie å være litt sånn, bare gå rundt og bable. Jeg bare, Truls, why do you do this to me? Så han sa, du må lage noen farms og sånn, og jeg bare, shit, redstone, how do I do this? Det kan hende jeg må lage noen farms. Hvis dere har noen forslag til farms jeg kan lage, kommenter gjerne det nedenfor, så får jeg noen forslag jeg kan, ja, så jeg slipper å finne på alt selv. Oi, skal vi se. Ble det? Nei, ja, ok. For jeg vet ikke helt, jeg er ikke noe god på farming, nei, på å lage farms og redstone generelt, det er umulig. Åh, dere aner ikke hvor vanskelig det er. Jo, det gjør dere sikkert. Dere har sikkert spilt Minecraft. Dere spiller sikkert Minecraft selv, og det er ikke lett med redstone. Jeg har aldri klart å lage noe med redstone, jeg, dere. Kanskje det skal være målet mitt? Veien til redstone-mester-muffin? Redstone-mester-muffin? Redstone-muffin? Ja, det låt bra. Nei, det hadde vært kult faktisk å få til noe redstone-ish. Jeg bare vet ikke hva det kunne ha vært. Så har du et knallgodt forslag, kom gjerne med det i kommentarfeltet. Det hadde vært kjempekult å få til noe. Og da, det som hadde vært enda bedre er jo at da hadde Truls blitt fornøyd med meg, og alle de andre på sonen, og ja. Og da er det jo også denne kvinnen som heter Helena, hun har jo også begynt på sonen, og kvinnen, det hørtes jo artig ut. Ja, frøkna da. Hun har begynt med sonen hun også, og jeg tenkte å lage noen collabs med henne, så hvis dere har lyst til å se noen videoer med Helena, så må dere gjerne også skrive det nedenfor. Skriv, ja, vi vil se videoer med Helena, og så, ja. Ja, det blir kult. Så nå må jeg bare si at det her er jo en mining-episode, hvis dere ikke allerede har lagt merke til det. Så det blir litt mining og litt sånn, for jeg tenker produktivitet. Nå miner jeg, nå finner jeg mine egne ting, i stedet for å rip. Rip, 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 rip. I stedet for å ikke gjøre noen ting, så gjør jeg faktisk noe. Åh, jeg hater. Hater når man må gå og hoppe i taket sånn som dette her. Det er det verste som er. Brrrr. Skal vi ha en sånn der kylling nede i gruva vår? Nei, det skal vi ikke. Greit. Kyllingen hadde ikke lyst til å spawne ned i mørket her. Nei, nei, jeg forstår. Ok, da løper vi rett og slett opp igjen til heimen. Fordi vi må lage mer pickaxe. Oi, se her var det jern jo. Nydelig. Åh, Martin, den er obsidian, altså. Jeg tror det var det jeg meldet meg i forrige episode. Jeg husker ikke, det er liksom it's years ago now. It's a long, long time ago. Vi må lage en sånn en. En steikeovn. Vi har jo ikke noe kull, da. Funker det med? Ja, nice. It works with Lesboros wood. Da trenger vi tre jern. Jeg kan jo egentlig ta og sove imens, fordi det er ille mørkt, og det er natta, og det er bare jeg på. Åh nei, du skal ikke springe huset til Martin. Tuller du, eller? Så gjør den det. Åh. Hvorfor? Jesus Christ, det var ikke noe greit. Og du er Spider-Man. I don't like you. Herregud, min tårta. Herregud, min tårta, lille Spider-Man. Sånn. Oi, nei, det skal ikke være sånn treverk der. Er det mulig? Er det mulig, liksom? Vi mangler Martin har sikkert noe sånn, da. Vi får ta en titt. Vi skal fikse dette. Vi skal fikse dette. Bam, bram, bam, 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 bam. Bram, bram, bam, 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 bam. Nei, han har ikke. Hæ? Har ikke han. What? You don't have that?
How am I gonna fix this stain? How am I gonna fix that, mate? Martin, hvis du ser den videoen her, kom for ladens. Men jeg har ikke treverk. Og ikke du heller. Hva var det egentlig? Jo, jeg skulle sove, det var derfor jeg var her. Glemte helt fort hvorfor jeg var her i første plassen. Ah, hallo, hva er det du driver med din skeleton? Herregud, hva skjer? Åja, det er det, man må slå sakte. Jeg husker jo ikke det, for jeg spiller jo så sjeldent... jeg spiller så sjeldent Minecraft nå, så jeg ikke husker hvordan det funker engang, vet du. Da er det noe som er gærlig. Men nå er det dag. Nå er det dag, dere. Nå er det midt på dagen. Se på han. Han går rundt og brenner. Nå tente han på meg, da. Det var ikke helt koselig. Sånn. Nice. Nice. Bam, bam. Da har vi sikkert... Å, ja, da. Da kan vi lage oss to sånne flotte økser. Så har vi litt å gå på. Da bærer det ned i gruvene igjen, gutter og jenter. Ned på nye eventyr. På nye eventyr, faktisk. Bum, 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 bum. Det kan hende jeg gjør litt off-cam med å rydde litt i trappene, fordi det... Åh. The worst thing possible er jo det der... dunke huet. Var her jeg var? Ja, jeg tror det var her jeg var. Husker ikke hvor jeg gikk engang, altså. Ja. Ja, det var her jeg var. Sweet! We found our way back to base. Nice! Kanskje vi finner noen diamanter, eller noen ravines, eller et eller annet. Nå har ikke jeg lyd på Minecraft, fant jeg ut i stad. Jeg vet ikke hvorfor, men det er litt sent å tenke på nå. Så jeg vet ikke om det er lyd på opptaket. Jeg håper det er lyd på opptaket, ellers så får dere bare høre på meg, og kanskje jeg finner noen bakgrunnsmusikk. Oi, oi, oi. Oh, ja. Oh my god. Har noen virkelig vært her nede og gjort alt det her? Kanskje jeg finner noen bakgrunnsmusikk som jeg kan smelle på hvis jeg finner noe artig. Det som er med bakgrunnsmusikk, man må egentlig ikke bruke så mye musikk som har vokal, altså stemmer, fordi da blir det veldig forstyrrende når man selv snakker. Fordi da hører du to stemmer på en gang, og det er ikke så kult. Derfor må man bruke musikk som er bare musikk da, ikke sant? Og der kommer den der Casey-vloggemusikken inn. Det er veldig mange som har kommentert til Erling, hvorfor bruker du Casey's... Oi, vi er her igjen. Hvorfor bruker du Casey-vloggemusikk? Du kan være litt mer kreativ enn det, blablabla. Men altså, det er ikke hans musikk. Og jeg har kontaktet han som lager musikken, og han synes det er greit at jeg bruker den. Og det er veldig, veldig bra musikk, fordi den er så fengende, og spesiell, og veldig, veldig bra til å være bakgrunnsmusikk, fordi den er... Ja, det er ikke noen vokaler som jeg nettopp sa, og det er nydelig musikk, rett og slett. Jeg digger det. Oh. Men herregud, vi fant redstone. Da kan The Redstone Master Muffin start, liksom. Heh, nydelig. Nå må dere bare komme med forslag i kommentarfeltet, så jeg får noe å bryne meg på. Jeg kan gjøre litt research og finne ut litt. For nå er det etter en uke her. Så er det ingen flere prøver, tror jeg. Tror jeg, håper jeg. Det kan hende jeg kommer opp i eksamen i samfunnsfag og norsk og engelsk. Oh, men jeg kommer uansett opp i medieeksamen, det gjør jeg. Så det er én eksamen i hvert fall igjen. Men jeg tror ikke det er noen flere prøver, så det er liksom ikke så mye nå, egentlig, etter denne uka her. Og siden jeg nå har langhelg, så prøver jeg da å recorde litt nå. Nå er jo det her andre videoen jeg tar opp. Jeg tror jeg skal lage 4-5 videoer i dag. Og så har jeg en del annet å gjøre også. Men klokka er bare 12:30. Og jeg har trenet. Og jeg har gjort mye i dag. I dag har jeg vært produktiv. Og jeg skal fortsette å være produktiv. Det blir en produktiv fredag. Ja, for det er fredag når jeg tar opp den her. Kanskje jeg tar opp noe med Martin etterpå. Jeg vet ikke helt. Vi får se om jeg får tid. Fordi jeg må gjøre mine prosjekter først. Jeg skal blant annet filme den der Acer tablet-greia. Hvor er den forresten? Jeg brukte den når jeg var i Oslo i går. Jeg brukte den på toget. Altså, jeg brukte den til Messenger. Veldig greit. Litt stor. Men
nå skal ikke jeg snakke om det. Det er jo ikke Acer-videoen nå, den tar vi jo i egen video. Og så, jeg skal til Oslo på mandag da, som jeg vet ikke om jeg sa det tidligere i videoen nå, men jeg skal dit. Og så har jeg framføring på tirsdag. Nei, vi har prøve i gym også på onsdag. RIP. Jeg må gjøre det i dag også. Jeg skal lage framføring, øve på prøve, lage videoer, prøve klær, rydde rom. Og så skal vi på Nordby. Så jeg har mye å gjøre i dag. Mye, mye, mye å gjøre i dag. Det blir en veldig fin og produktiv dag. Og det som er så deilig med produktive dager, det er at man, når man legger seg da, så føler man, yes, i dag har jeg brukt dagen fornuftig. For det verste jeg vet, det er å legge seg og tenke, hva har jeg gjort i dag? Har jeg bare sløst bort dagen? Det er ikke noe gøy og gøy feeling da. Så, yes, nå er vi her igjen. Men nå tror jeg faktisk jeg skal ta og runde av den videoen her, og så håper jeg du likte den. Hvis du har lyst til å se mer, kommenter det nedenfor. Lik videoen og abonner hvis du ikke allerede har gjort det, så nærmer vi oss 25 000 i en hui og en hast. Det blir dritkult, rett og slett. 25 000 abonnenter er ekstremt mange. Og så, det kan hende forresten jeg har nådd det når den videoen her er ute. Usikker. Men det er lov å håpe. Så, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi snakkes igjen i neste video. Ha en strålende dag. Ha det bra.